rulle nå. Ja da! Da har jeg Are klart å smyge oss. Du må få med meg da. Hallo? Det er med du. Men du får ikke med meg. Jo. Nei, får man sitt mitt. Da har vi endelig klart å smyge oss vekk fra Sund Folkehøgskole. Kan jeg si det? Jeg vet ikke. Nei, dra den inn! Du må dra den i hendene! Du må dra den inn med hendene! Og her stor, altså. Det bra size på den der, altså. Deilig! Den er fin, altså! Nei!